President, det står ikke så bra til med valgmulighetene i dagligvarebransjen. Ikke bare har vi halvparten av vareutvalget til for eksempel våre svenske naboer, men vi har egentlig bare tre butikker å velge mellom. De bruker riktig nok forskjellige navn, så det er litt å glemme at vi alle sammen, hver dag, kun kan handle hos Reitan, Coop eller Norgesgruppen. That's it. Jeg vil takke forslagsstillerne for å ha løftet konkurransen i dagligvarebransjen i Stortinget igjen. Og jeg vil si igjen, fordi dette er litt sånn the never ending story. Ikke fordi at vi synes det er gøy å gjenta oss selv i denne salen her, ennå vi gjør det også, men fordi vi mente det vi mente i forrige periode ikke følges opp. Fordi det er for få aktører i bransjen, og fordi vi rett og slett er bekymret for at konkurransen ikke er god nok. Enkelte aktører forsøker å fremstille det som om dagligvaremarkedet er et godt fungerende marked med fullkommen konkurranse. Det var et tverrpolitisk storting uenige i forrige periode, og jeg er ganske sikker på at denne debatten vil vise at vi fortsatt mener det er utfordringer å ta tak i. Deler av verdikjeden minner i dag om et oligopol, og det er alvorlig. Her i Norge så har vi altså høyere matvarepriser, dårligere utvalg og færre aktører enn i nabolandene våre. Og jeg forstår at folk kjører til Sverige. Korona var nok en vekker for de fleste av oss på huset her, fordi da grensene stengte så vi for første gang virkelig hvor stor handelslekkasjen er. Det fører altså til at milliarder av kroner og tusenvis av arbeidsplasser renner ut over grensene til Sverige. Det betyr igjen lavere verdiskaping, færre inntekter til å finansiere norske tjenester. Forbrukerrådet, Coop, Reitan og Oda er klare på at situasjonen vi står i går på bekostning av forbrukerne, og at Stortinget bør sikre bedre konkurranse. På den andre siden så står Konkurransetilsynet og Norgesgruppen sammen med de største leverandørene, og de virker ikke nevneverdig bekymret over situasjonen. Om noe så mener de at opposisjonen skulle være å gjøre noe. Og for å toppe det hele, så er fagøkonomene delte i sitt syn på både behovet for endringer og hvilke endringer som bør gjøres. Og midt oppi denne maktkappen, president, står Kari og Ola Nordmann, som bare lurer på om de skal ha taco eller fiskeboller til middag i kveld. Dagligvarehandel har vært debattert i årevis, parallelt med en stadig økende konsentrasjon av makt på få hender. ICA forsvant, Lidl og Marked.no klarte aldri å etablere seg skikkelig. Og så er det jo ulike grunner til det, for årsakene til de norske utfordringene er sammensatte. Det er geografi, det er spredt befolkning, det er klimaet vårt, landbrukspolitikken, tollvernet. Og det er jo ikke sånn at det vi har debattert mest intenst i media de siste ukene, altså ubegrunnede prisforskjeller, alene er årsaken til en dårlig konkurransesituasjon. Men det bidrar. Og en rekke av de andre elementene er det litt vanskelig å gjøre noe med, i hvert fall i dag. Vi tror den sunne konkurransen i norsk dagligvare svekkes gjennom blant annet ubegrunna innkjøpsprisforskjeller. Vi tror det er til hinder for at nye aktører kan etablere seg. Og dersom de dominerende aktørene sikrer seg fordeler gjennom gjensidig interesse og lojalitet, slik at de da kan opprettholde og styrke sine posisjoner i markedet, så svekkes konkurransen i markedet. President, jeg har et svært godt utviklet konkurranseinstinkt. Jeg tror tøffe forhandlinger og sunn konkurranse kommer forbrukerne til gode. Samtidig så er det viktig at de dominerende aktørene i bransjen ikke får urimelig store fordeler, og at dominerende aktører faktisk kan utfordres av konkurrenter. Det er god gammeldags høyrepolitikk. Så tar vi nå noen moderate grep for å få markedet til å fungere kanskje litt bedre. Vi følger opp det forrige Stortingets intensjon, og vi gir da et klarere signal om at arbeidet med å avdekke konkurranseskadelig prisdiskriminering i dagligvaremarkedet, det må prioriteres. Men siden vi står i en situasjon da, hvor både fagmiljøer og bransjen er uenige om hvilke grep som er riktige, så velger vi i opposisjonen i dag å være forsiktige. Vi er forsiktige fordi vi er ydmyke for at konsekvensene ikke er åpenbare. Vi kan påvirke markedet på en annen måte enn vi ønsker. Om målet så tror jeg vi står tverrpolitisk samlet, i dag som i forrige periode. At dagligvaremarkedet i Norge skal sikre oss et godt utvalg av varer med god kvalitet til riktige priser. Og det er fristende å si, president, at vi i dag diskuterer all mat i denne sal. Og målet er at makten over maten skal ligge hos forbrukeren i et marked med reell konkurranse. Takk.